Altså, jeg spilte inn i nesten 150 dager. Og jeg var den eneste som spilte inn i 100 dager. Jeg spilte inn 99 dager, så jeg har akkurat ikke 100 dager. Dårlig gjort at du ikke fikk være på den festen. Jeg burde liksom kommet én dag bare. Det er det å liksom dra til noe fast som jeg gleder meg til. Ikke nødvendigvis det å liksom filme alt, men alle personer man blir kjent med, og liksom samholdet, da. Altså, det er ikke én konkret hendelse, det er hele opplevelsen av å være med. Ja, jeg tror det. Det var så mye, mange morsomme små hendelser. Altså, jeg spilte inn i nesten 150 dager. Og jeg var den eneste som spilte inn i 100 dager. Og da hadde vi sånn 100, eller da hadde de sånn overraskelsesfest for meg. Sånn 100-dagersfest. Det var veldig hyggelig. Ja, hva skjedde da? De sang en sang, og vi fikk litt kake og sånn. Det var ikke så. Vi fikk jo godteri hver fredag, da. Ja. Det er sant? Ja. Slutten. Ja. Men, å jo, jeg husker, jeg skulle gå. Det husker jeg veldig godt. Jeg skulle gå fra liksom, da, når Selma kommer fra VU til Snøfall, sånn over Vidda. Og Vidda, den var ekte. Og jeg hadde på meg gummistøvler og regnjakke. Ja. I snø. Og det husker jeg var veldig kaldt. Jeg skulle ta en arabe flikkflakk, som man husker. Men jeg husker jeg fikk litt vondt i håndene. Jeg sa ifra da, sånn, jeg orker ikke sånn super noen ganger. Ja. Men jeg tok det noen ganger. Jeg husker jeg fikk, ja, det var egentlig bare det. Jeg fikk vondt i håndene, liksom. Ja, ok, så det var ikke noe sånn, du falt og brakk armen, eller? Nei. Det var ikke en kul historie der. Nei. Dere ble jo barnestjerner. Hvordan var det å bli kjent igjen på gata? Det var ikke bare på gata man ble kjent igjen. Jeg fikk ikke et ledig sekund, jeg. I friminuttene på skolen, liksom. Mm. De små barna, de fulgte etter meg. Så var jeg liksom snudd og var sånn. Så var det sånn. Ok, gå videre. Så var det sånn, ja, dere er her, fortsatt, ja. En hale av barn. For meg så ble det mest sånn, mye bilder og sånt, men så var det mye sånn blikking, så jeg satt på trikken, og så var det mye sånn. Man legger jo merke til det. Ja, ja. Så det er mer sånn, jeg sender et smil tilbake, sånn at de ikke blir så usikre på om. Er det han? Ja. Ja. Men for meg så var det mest meldinger fra jenter. Oi! Meldinger og. Som har fått tak i telefonnummeret ditt. Og fanbrev. Ja. Masse fanbrev. Hvordan reagerte dere da dere fikk vite at dere hadde fått hovedrollene i den nye kalenderen på NRK? Jeg fikk vite det faktisk. Jeg kom inn fra, eller mamma kom og hentet meg på en bursdag hos en venninne av meg. Jeg var sånn, ja, du fikk hovedrollen. Jeg var sånn, jeg ble jo kjempeglad og sånn. Men det jeg husker best var at moren til venninnen min, det var hun som begynte å gråte. Oi! For hun ble så litt sånn glad på mine vegne da. I den bursdagen du var i? Ja, jeg ble hentet da. Ja. Så hun var litt sånn, ja hei, og så hørte hun på mens mamma fortalte, og så var hun sånn, åh, så rørende. Jeg ble veldig glad. Men jeg er ikke sånn som blir så utagerende, hvis man kan få det. Eller sånn, det er kanskje på en negativ måte. Men uttrykker ikke, ja, gleden din? Jo, jeg var mer sånn, jeg tenkte meg inn mer sånn der, shit, det var kult. Hva skjønner du? Skriker liksom inni meg da. Ja, ok. Men utad da, så var det bare. Jeg smilte også. Ja. Kult. Men hvor mange auditions var du på det? Jeg var på én. Og du var på én audition? Ja. Og du var på syv? Ja, Kevin ble jo kalt inn fordi de liksom visste om han litt fra før. Han hadde jo vært med på ting før. Jeg var jo Snøfall var det første for meg. Så jeg liksom meldte meg på audition, og så var det liksom én audition, to audition, tre, fire, fem, seks. Og så tror jeg det var sånn etter. Hege har sagt til meg senere at de visste allerede etter fjerde audition at jeg skulle ha rollen som Selma. Ja, ok. Men har dere hatt noe. Dere driver med litt dubbing og sånn. Hva er det dere har gjort etter Snøfall? Jeg har gjort litt av hvert. Spilte i Mowgli i Jungelboken. Mm. På Chateau Neuf. Dubba en del for Disney og Netflix. Kommet ut med låter. Så da har jeg opptrådt på Norway Cup. Som soloartist? Mhm. Og du da? Først sånn på starten, rett etter var det litt for sånn små opptråd, litt sånn litt for brandvesenet og litt for Redd Barna og sånn type ting. Og så
har jeg dubbet den nye sånn storsatsningen til sånn Kaptein Sabeltann-film. Altså den nye Kaptein Sabeltann-filmen som kom ut i år? Ja, den som har kommet ut nå. Det er dubbet jeg synes med. Så det var gøy. Jeg har også tenkt at jeg går på ungdomsskolen. Jeg har litt lyst til å være en normal jente iblant også. Ja. Og være på skolen, henge med venner, ha litt fritid, liksom. Ikke sant? Så du tar litt mer ro på den fronten nå? Ja. Men kan det hende at vi ser mer av Siri i fremtiden? Vi får se. Vi har jo veldig mange seere der ute som har en skuespillerdrøm. Mm. Har dere noen tips til hvordan de bør gå frem for å følge den drømmen? Det viktigste, tror jeg, er ikke nødvendigvis det at man skal få en rolle, men det å på en måte vise seg litt fram for bransjen, holdt jeg på å si, da. Gå på auditioner, sånn at hvis man kommer på en audition så, og ikke får rollen, så er ikke det negativt, fordi da husker de på audition deg. Da husker de at til et neste prosjekt, husker du den på den Siri, for eksempel, da. Hun passer veldig bra til denne rollen. Ikke sant? Eller Petter passer veldig bra til dette. For det er jo ikke sikkert at det er den rollen som du søker på der, som du har personlighet til, holdt jeg på å si. Nei, det er mulig det var folk på audition til Pil, som var mye bedre enn meg. Men jeg passet bedre i personlighet og utseende for den saks skyld også, da. Ikke sant? Mm. Og jeg tenker også sånn, man må ikke bli skuffet hvis man ikke får noe, for det er veldig tilfellig, liksom. Mm. Og det viktigste er å ikke tenke sånn som meg, liksom tenke sånn at man skal gjøre noe annerledes enn det som egentlig er naturlig for deg, fordi at bare liksom vær deg selv 100%, fordi at du får ikke rollen ved å late som du er en annen. Du, når du har fått rollen, da kan du late som du er en annen, på en måte. Men du må få rollen som deg selv, for ellers så hjelper det ikke. Du, det var veldig godt sagt, Siri.